Vår gjest med litt av en løve. Han har akkurat sett ut den største fanen av løvenes konge. Han har byttet mellom navnet sitt til Simba. Og han har tenkt å bytte kjønn til løva. Ta vel godt imot Håkon Simba Thomassen! Velkommen, velkommen! Det er godt å ha deg her. Det er godt å ha deg her. Takk så mye. Så Håkon, jeg kan se at du har gått med pels. Ja, du, gjetter meg. Jeg har virkelig forandret meg, altså. Skal vi se noen år tilbake, så hadde jeg hverken liv eller mening, men så møtte jeg på denne boka her, den løvenes konge. Ja, ja. Vi kan bare få den opp på skjermen her. Ja, der har vi det. Åh, så vekkert bilde. Uansett, første gang jeg leste denne boka, jeg var rett og slett i tårer. Det var en så fantastisk historie, og alt var bare så fabelaktig. Ja, altså, jeg tror ikke det er en sjel som ikke vet om denne historien, men du sier det er en bok. Ja, de fleste kjenner det egentlig som en film, det er trilogien da. Det ble startet tidlig i 1990 av Disney. De tegnet og de animerte. Så senere rundt de 2001-årene så ble det omgjort til en bok. Det er denne boka jeg har lest da. Selve boka og selve filmene handler hovedsakelig om Afrika, dyrene i Afrika. Og, dyr. Det er faktisk, dyrene er personifiserte, kan vi si. Ja. De har menneskelige evner, de kan snakke, de kan tenke inn i fremtiden. Så det er det personifisering egentlig er, det er når dyr og andre ting som trær og sånt får menneskelige evner. Så boka, den historien handler om Simba. Simba? Ja, fordi det er løvekongen sin sønn. Ja, det er det minste mann i løvekongefamilien. Det er, du har Mufasa som er faren, og så har du kona som heter så mye som Sarabi. De er kong og dronning av savannene i Afrika. Sammen så er de den godeste kongelige familien. Simba, husk, han skal bli konge da. Men broren til kongen, altså Mufasa heter Scar, han er en heftig, slem person. Han er veldig sjalu på Mufasa, fordi det er han ønsker tronen. Så en dag så lokker Scar, minstemann, altså Simba, ned i en dal, eller ja, en dal der han planlegger å få noen type dyr til å løpe over minstemann, slik at Mufasa skal komme og redde Simba. Så det gjør de, og jeg tenkte kanskje at jeg skulle ta og lese litt for dere. Her har vi en tegning jeg tenkte av Mufasa. Kamera. Det er en kamera. Så veldig stolt over det. Uansett, her skal du få til å høre litt av godeste løvenskongen. Neste morgen førte Scar nevøen sin inn i en brekløft. Hvor skal vi unke Scar? Spurte Simba. Scar svarte ikke med en gang. Da de var kommet dypt inn i kløften, viste han Simba en stein. Vær så vennlig å vente her, Simba. Din far har en morsom overraskelse til deg. Blir jeg glad for overraskelsen, onkel Scar? Du vil dø av glede, Simba. Bli her. Du skal si ifra til din far at du venter på han. Jeg vil heller være med deg. Nei, du venter her, befalte Scar. Du vil vel ikke være ulydig mot faren din igjen, eller hva? Ondskapsfullt utnyttet Scar det som var skjedd på elefantkirkegården dagen før til planen sin. Har du allerede hørt om det? Selvsagt. Alle har hørt om det. Så oppfør deg skikkelig nå, sa Scar, mens han forsvant. Scar, ja. Det er et ganske skummelt navn. Ja, det er et ganske skummelt navn. Jeg kan si deg at veldig mange mareritt fra det navnet der. Ja, men altså, dette er en barnebok, eller hva slags type bok er det egentlig? Man kan si til viss grad at det er en barnebok, det er jo masse dyr og sånt, og barn elsker jo dyr, og selve litteraturen i bok, og det er lett skrevet setninger, og det er ikke så avansert språk, og
vi har mye dialog, og det kan jo barn lære veldig mye av. De er ikke så kjempeflinke til å snakke i så ung alder, så det å ha dialog kan hjelpe barn veldig. Men når det er så mye dialog, så er det ikke så masse beskrivelser av det ytre. Men du har helt rett, det er en såpass skummel bok. Men den store tragedien, den har ikke skjedd enda. Nei, det har han ikke. Jeg har ikke kommet helt til det enda. Men da kan jeg faktisk fortelle litt om det som har gjort de fleste barna i verden deprimerte. Ja, ja, men vi har faktisk det utdraget oppe på skjermen her. Ok, så godt. Imens satt Mufasa inntil dagene på klippen og hører på den daglige rapporten fra Sasu. «Se der, deres majestet», ropte nesehornfuglen fra luften. «Flokken er i bevegelse.» «Ja, det var rart.» Akkurat da dukket Scar opp. «Mufasa, kom bort, Simba er i fare, han er nede i kløften.» Sasu fløy straks av sted. «Si til Simba at jeg kommer», ropte Mufasa etter ham og lå på sprang. Deretter så redda Mufasa sønnen sin. Men han satt fast i flokken av dyr. Han klarte å hoppe opp mot fjellkanten. Og Simba så fortvilet etter faren, men han var forsvunnet. Oppslukt av støv. Hardt skadet så klarte kongen å trekke seg opp. Han forsøkte å klatre oppover, men kløften var så bratt at han stadig gled nedover igjen. I et siste fortvilet forsøk løftet han hodet. Scar sto rett over han. «Scar! Hjelp meg!» ropte Mufasa. Scar plantet klørene sine dypt ned i Mufasas forlabber. Før han brutalt dyttet han ned mot dypet, hvisket han «Lenge leve kongen!». Mufasa gled nedover fjellsiden og ble liggende livløs i bunnen. I kløften var alt dødsen stille. Alle gnuene var forsvunnet. Tilfreds flir brettet seg over ansiktet til Scar. Men jeg lurer på, hvorfor virker den scenen så kald? Altså, ja, han dør og sånn, men er det noe bak det? Altså, jeg pleier egentlig ikke å grine over slik, men den scenen her, den treffer meg midt i hjertet. Nei, jeg skjønner ikke hva det er med virkemidler og sånt. Ja. Det er jo ikke så mye virkemidler utenom vi har, når du gir dyr og menneskelige følelser og evner, og også lettvint bok. Men kanskje det er akkurat det som gjør at det er litt sånn ekstra trist, at det ikke er så mange farger, ikke så mange virkemidler. Men ellers er det jo mest sannsynlig fordi at vi mennesker som oftest har mer medfølelse for dyr enn mennesker, fordi at vi tenker at mennesker som er i dårlige situasjoner setter seg selv ofte i de situasjonene selv, mens dyr trenger som oftest mer hjelp og mer kjærlighet enn vi mennesker trenger. Ja, ikke sant. Så ja, det er mest sannsynlig derfor du føler mer tristhet når det gjelder filmer med dyr enn mennesker. Vår neste gjest er en forfatter. Hun har skrevet mange bøker i mange ulike forskjellige sjanger. Hun debuterte først i 1987 med en diktsamling. Hun har vunnet flere priser innenfor litteraturens verden. Ta godt imot Gro Dahle! Hyggelig! Hyggelig! Så Gro, du skriver jo bøker, dikt, lyrikk, romaner og egentlig litt av alt. Men vi har fått snakke om barnebøkene dine, og det du har skrevet, altså spesifikt om en da, Håret til mamma. Kan du fortelle litt om den? Jo, altså Håret til mamma, det er en barnebok som jeg skrev i 2007, i samarbeid med min mann. Jeg skrev boken selv, men det er min mann som har illustrert hele boken, han heter Svein Nyhus. Boken handler om den lille Emma, som har verdens beste mamma med verdens flotteste hår. Men det er et problem. Mammaen til Emma er trist. Hun er deprimert. Og Emma, lille Emma da, hun føler det er hennes feil. Men det er jo selvfølgelig ikke det. Det kan jo ikke være et lite barn sin feil at mammaen er deprimert. Og Emma, hun ser da at det, håret til mamma, det er så flokete. Og det har ikke den gløden hadde før. Så Emma hadde også lyst til å hjelpe til med å greie håret hennes. Men det ender opp med at Emma går seg vill inni håret til mammaen. Vent, sa du nettopp at Emma,
blir fangt inn i håret til mora. Ja, det høres kanskje litt rart ut, men det blir på en måte en metafor da. Fordi at Emma blir på en måte satt fast inn i problemene til mammaen, og blir helt ensom. Fordi Emma føler seg helt ensom inni dette håret da. Og har gått seg vill og vet ikke hvor hun er. Men hun treffer en mann inni der da. Og denne mannen hjelper lille Emma da med å greie håret, og så til slutt finne veien ut. Så det kan jo bety da at det, sånn som jeg mente det, var at når jeg skrev det, var at det er ikke feil å spørre om hjelp om du er lille Emma, eller om du er denne mammaen med depresjon. Det er ikke feil å spørre om hjelp, det er bare, altså det er bare bra. Så det er altså da løsningen da, å få hjelp? Ja, det er veldig bra å spørre om hjelp, det er ikke feil. Altså det er jo ikke din feil at du er deprimert, og det er heller ikke barnet sin feil. Men hvis begge to skal ha det bra, så er hjelp det beste du kan få. Men Gro, hvorfor valgte du å skrive om akkurat dette temaet her? Altså, hvorfor tenker du depresjon? Nei, altså, det er jo et veldig relevant problem nå til dags. Men det er fremdeles ukjent, fordi vi snakker ikke så mye om det, fordi at folk til dags skal jo tydeligvis være problemfrie, men ingen er det. Og jeg har også en venninne som hadde dette problemet da, med at etter hun fikk et barn, så ble hun deprimert, og visste ikke helt hva hun skulle gjøre, og hun følte seg alene. Så hun fikk jo hjelp da. Og det var da jeg kom på denne boken om at å se det fra barnets synsvinkel, hvordan hadde det vært? Fordi det er jo det du får se i denne boka. Ja, altså, jeg synes det er helt fantastisk hvordan du klarer å skrive om et så vanskelig tema, som er beregnet for barn. Ja, altså, det var jo en utfordring. Så det er jo veldig litt tekst i boka, og det er jo ganske enkelt språk. Det er nesten skrevet litt mer i en diktform. Men det er bildene som min mann da har tegnet, som gjør til skikkelig hjelp til at barn kan faktisk forstå dette her. Ja, fordi du skriver jo dikt også. Ja, det gjør jeg. Så jeg fant ut at det var ganske fint å ta inn i boka, fordi at det gjorde det lett og forståelig. Den er ikke så lang, den er på sånn 30 sider, og det er bare noen få setninger på hver side. Ja, ikke sant? Og da har du sikkert bilder med. Ja, jeg har boka med meg her, så dere kan få lov til å se. Ja, fantastisk. Så her ser du boka da. Det er ikke så mye tekst. Det er bare bittelitt på hver side. Og du har den lille Emma da, og mora med det flotte håret. Men her ser du at her ligger mora og er kjempelei seg, og det er rotet det. Og hun er lei seg, og Emma føler hennes feil. Men så ender Emma opp med å prøve å fikse det, men så blir det bare mer og mer hår, og Emma sitter til slutt fast inn i håret da. Ja, kan jeg få se på boka? Ja. For meg så virker det som at de sidene hvor de er glad, så er det kanskje mer farger. Og mange ganger det blir trist, så blir det litt sånn mørke farger. Ja, det er gjort bevisst at det er litt mer mørke bilder. Mørke belysning på bildet når det er trist. Men du ser at håret til mammaen er alltid lyst. Men kan vi prøve et litt utdrag? Ja, jeg tenker jeg kan lese den delen hvor du ser den fra lille Emma sin synsvinkel da, med at hun tror det er hennes feil at at mammaen er deprimert. Men mammaen til Emma er også rar, redd og trist. Hun ligger bare på sofaen. Jeg er sulten, sier Emma. Men mamma orker ikke å lage mat. Orker ikke å gå i butikken. Orker ikke. Vil ikke. Jeg er sulten, roper Emma. Slemme mamma. Lat mamma. Stakkars mamma som gråter. Stakkars mamma som gråter og gråter. Så det blir tåke i stua. Regnvær over sofaen. Vær i veien med mamma. Jeg skulle ikke ha ropt, tenker Emma. Jeg skulle ikke ha mast så fælt, tenker hun. Unnskyld, mamma. Unnskyld, unnskyld, snille. Det er en tøff bok til å være barnebok, dette her. Men tusen takk for at du hadde mulighet til å komme i dag. Vi skal videre til Håkon Simba Thomassen. Han har gjort seg klar, for han har nemlig lagt en sang som er tilknyttet til Løvenes konge. Sjekk ut dette her.
Da jeg så deg ligge, Muffa sa du var stille. Da jeg så deg løpe, du var mitt forbilde. Men så kom jeg ødela deg. Men så kom de, og nå jeg helt aleine. Muffa sa, hvor du nå? Muffa sa, hvor skal jeg gå? Om jeg løper, og jeg lider, og jeg hater meg selv. Fordi du ikke her med meg, for du fant din egen vei. Og du fant sånn, hvor du nå? Jeg finner ikke veien. Hvor du her? Du var der for alltid i mitt hjerte. Jeg finner ingen plass. Hvor kan jeg finne deg i mitt liv?